Hei, jeg heter Heidi Ruud Ellingsen, og jeg skal spille Dorothy i Trollmann fra Oz. I have a feeling we're not in Kansas anymore. Jeg heter Sindre Postholm, og i Trollmann fra Oz så skal jeg spille Blikkmannen. Jeg heter Alexander Langseth. Jeg skal spille Fugleskremsle. Mitt navn Håvard Eikeseth, og jeg skal spille Løven. I haven't any courage at all. Jeg heter Janne Formo, og jeg skal spille Den onde heksa. Hei, jeg heter Tom Sterri, og jeg skal få lov til å spille selveste trollmannen i Trollmannen fra Oz. Gleder meg.